desember. Nå er det 14 dager til jul. Akkurat 2 uker, er det ikke det? Og det betyr 3 uker til nyttårsaften, 4 uker til bursdagen min. Ok, da er det luke nummer 10 vi skal åpne opp i dag. Jeg glemmer. Happy Go Lash Mascara. Det er noe jævlig fancy på pakningen da. Mascara er noe jeg er ekstremt kresen med. Så den her. Men tusen takk, den var veldig fin. Jeg er bare ekstremt kresen på mascara. Der bruker jeg min egen fra iCanBeauty. Nå skal jeg ha frokost. Da har klokka blitt 3:30. Og jeg tenkte nå å dra på butikken for å hente nytt kamera. Jeg har egentlig bare sittet og redigert nå helt siden jeg stod opp. Seriøst sittet og redigert siden jeg stod opp. Skal jeg i hvert fall dra og hente pakkene. Så jeg gleder meg til. For jeg har jo både ring light får jeg i dag. Og så får jeg også kameraet mitt. Så nå endelig kan jeg liksom vlogge litt uten å måtte bry meg om den jævla flipscreen. Og det jeg tenkte på i sted er sånn, faen så kjekt, nå har jeg 2 batterier. Yay, så yes, følg med. Har jeg hentet et par pakker, kan du si? Så jeg tenkte vi kunne åpne de nå, ja. Vi kan starte med den lille her. Pakke peilingen på hva det er. Tror du det er 2 ringer fra Wish? Ja, det var det. Det er ikke noe vits, den passer jo ikke. Men den ser sånn ut. Jeg har veldig tynne fingre, så det er veldig vanskelig for meg å finne ringer som passer. Er det denne? Den passer faktisk. Den var kul. Jeg har ikke linker til dem. Det får dere bare finne ut av selv. Så er det denne. Jeg lurer på om det her er den Nike-genseren min. Hvis det er det, så blir jeg livglad. Det er det! Åh, yay! Så her er den. Oh my god! Jeg bestilte den fra en nettbutikk som heter One Retro, som er vintage klær da, som de legger ut. Så den her er brukt. Den er ikke ny. Den er brukt original. Jeg vet, det står ikke hvilken størrelse det er. Jeg tipper at den er sånn medium. Ah, yay! Endelig så kom den. Jeg hadde tenkt å sende en mail i dag og sånn. Hallo, den har ikke kommet. Så har vi denne gjerningen. Regner med det er kameraet mitt. Ta-da! Here's the camera! Så det er akkurat det jeg filmer med nå, bare et nytt. Mark 2 fordi Mark 3 suger, så den hadde jeg ikke tenkt å kjøpe hvertfall. Og så er det denne, som jeg vet at er ring lighten. Jævla mye plass. Ta da! Det er Halo 16 heter den. Så det var egentlig det jeg åpner nå, så nå skal jeg bare få spiss. Satt opp den nye kameraen. Kanskje satt opp den her hvis jeg får tid. Og så skal jeg på trening 5:30. Så jeg må kjappe meg litt med den greien her. Åh. Og jeg tenkte at jeg skulle ta opp en ting, og jeg har egentlig ikke lyst til å snakke om det, men jeg... Åh, faen. Jeg vil at folk skal føle at de kjenner meg, og jeg vil dele ting, for jeg vet at mange sliter med det samme, og har slitt med det samme, eller bare... Jeg vet at det er viktig at jeg snakker om det, da. Og det er vanskelig for meg å snakke
snakke om, det er ikke vanskelig for meg å snakke om det, men det er vanskelig for meg å dele det, fordi ingen vet egentlig om det her, eller kan hende de vet om det, men bare at jeg ikke har sagt, jeg har liksom ikke sagt det til noen. Jeg sa det til mine nærmeste på en sånn veldig sånn privat story jeg har på Snapchat, forrige uke tror jeg. Det er viktig å snakke om ting, og selv om det er ukomfortabelt for meg, så vet jeg at det kan hjelpe noen, derfor vil jeg snakke om det, og det er mitt forhold til mat. Og grunnen til at jeg ikke vil gjøre våre Eat in a Day video, for jeg nevnte så vidt på Instagram at jeg vet hvordan det er å ha et anstrengt forhold til mat, og det er egentlig bare det jeg vil forklare litt, fordi jeg får så mye kommentarer sånn, å kroppen din er så fin, hva spiser du? Kan du legge ut hva du spiser i løpet av en dag? Som at folk har lyst til å følge det jeg spiser for å få lik kropp eller noe sånt, og det er så feil vei å gå. Fordi folk trenger forskjellig mat, kan ikke se like ut uansett, og hvordan jeg spiser kan ikke funke på deg, ikke sant? Jeg har egentlig aldri hatt et komplisert forhold til mat egentlig, før rundt to år siden ble det verst. For to år siden så skjedde det jo noe som... Det skjedde ting som gjorde at jeg lærte å bli et sterkere menneske. Og når man skal bli et sterkere menneske, så må man gå gjennom litt forskjellig dritt. Og jeg sleit jo med, jeg har så vidt snakket om det, men en veldig mild depresjon. Søvnproblemer, døgnrytmeproblemer, alt sånt der som går innenfor den kategorien. Selvbilde. Altså, livet mitt ble bare veldig grått, egentlig veldig lite. Altså, hele følelsesregisteret mitt gikk sånn her, fordi jeg følte ikke noe. Jeg ble num, og i tillegg til det så kom også da matproblemer, eller kostholdsproblemer. Hvor jeg da først begynte å, jeg var så mye lei med at jeg ikke var sulten. Jeg hadde så dårlig med meg selv at jeg på en måte begynte å bestemme, eller straffe meg selv hvis jeg spiste for mye. Og det ble til at jeg spiste 1-2 måltider om dagen, ikke noe mer enn det. Og hvis jeg la meg og jeg var sulten, så kunne jeg ikke spise. Fordi... Nei. Og det her er ikke sånn synsyn på meg greier, det her er bare for å hjelpe dere, fordi at sånne tanker kan komme hos hvem som helst, og greia med det er det at du vet hva som er best, og du vet hva som er riktig, men huet ditt prøver å få deg til å tenke noe annet. Så jeg har hatt et ganske anstrengt forhold til mat, hvor jeg har planlagt når jeg skal spise, for eksempel, hatt sånn, og det ble til at jeg fikk veldig dårlig selvbilde, jeg begynte å se meg selv i speil, og syntes at jeg var stygg og tjukk, og at jeg begynte innbilde meg at jeg hadde lagt på meg og sånt. Det har ikke vært, altså jeg vet jo at det er en spiseforstyrrelse på en måte, men det har ikke vært noe sånn at jeg har hatt anoreksia eller bulimi eller sånne type ting. Men nå er det mye bedre. Det er det jeg skal frem til, fordi jeg begynte jo å trene på CrossFit igjen for 2 år siden. Og den prosessen har jo vært ganske lang, men jeg begynte å trene, fikk jeg veldig matlyst igjen og sånt. Og spesielt nå det siste året så forstår jeg hvor viktig det er å spise for generelt livet. Altså, får så mye mer energi av å spise mat. Jeg har fortsatt de her dagene. Kanskje jeg ikke har trent på noen dager, og jeg har dårlig samvittighet for det, så begynner jeg å tenke dumme tanker igjen, begynner å se feil med meg selv. Og det er så utrolig synd, fordi jeg vet at jeg er bra nok. Det er ikke noe vits å tenke sånn engang, men det er bare vanskelig når man først har... Du har fått en djevel inni hodet ditt som bare bestemmer og forteller deg stygge ting hele tiden. Og jeg har hele tiden jobbet med meg selv. Hele tiden, for ting jeg har gått gjennom og sånt. Og jeg ser på alt det her som en læring. Men som sagt, nå er det mye bedre. Jeg spiser mye mer, jeg spiser... Når jeg vil, og jeg spiser når jeg er sulten, og det er så riktig å gjøre, fordi det er riktig å gjøre. Jeg er ikke en ernæringsekspert, så jeg kan ikke forklare dere hva som er viktig å spise og ikke, og hvor mye og ditt og datten, men jeg bare vet at mat er faen meg viktig, ass. Og jeg er utrolig stolt av hvor jeg har kommet inn for trening, og for generelt hvordan jeg har blitt som menneske, men jeg vil bare dele det med dere, at det er ikke alle som har et picture perfect life, og altså, som sagt, jeg ville bare dele det, for at dere skal på en måte kanskje få litt hjelp i det, eller bare høre en annen, kanskje det sitter noen der som tenker akkurat samme som meg, har de samme tankene, og da er det deilig å på en måte høre noen andre deale med samme ting. Jeg har ikke vært syk av det, det er ikke noe sånt, det har bare vært tanker i hodet mitt som har sitte der. Man må på en måte gå over noen klipper for å komme til den andre siden, holdt jeg på å si, på den grønne siden. Og man må gå gjennom dritt for å bli et sterkt menneske, så det var bare det jeg skulle si. Jeg tenker i hvert fall vi snakkes i morgen, og så må jeg bare si at jeg har sett utrolig pris på dere. Jeg hadde aldri følt meg komfortabel med å fortelle det her hvis ikke jeg var komfortabel med dere, og jeg er så glad jeg har dere som følgere som alltid støtter meg og alltid er der. I love you. I see you tomorrow. Yes? Okay. Bye. God 11. desember. Den dagen starter ikke sånn kjempebra, som du kanskje ser. Men jeg vil liksom at den vloggen med snart skal være så ekte som mulig, og... Da blir det litt grining da. Jeg griner aldri. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg griner for heller. Jeg tror jeg bare sitter veldig i mitt eget hue og mine egne tanker hele tiden da, så...
har jeg en veldig stor tendens til å bare la ting ignorere ting og ikke føle på ting, og så plutselig så kommer han på en gang. Og det er helt menneskelig. Det er bare slitsomt noen ganger å være meg. Ok, det er fredag, og jeg har fått roa meg litt ned. Jeg har tatt en dusj. Jeg har fortsatt et par ting jeg skal gjøre i dag. Jeg må sende 3 ting til godkjenning i dag, så jeg må sminke meg i dag. Jeg må ikke, men... Ja, nei, det er ikke noe bra dag i det hele tatt, men det er ikke akkurat noe jeg får gjort med det. Får bare leve med det, holdt jeg på å si. Ikke alltid man kan ha en bra dag, og det her har vært en ganske dårlig uke generelt. Så jeg tenker vi kan åpne luka for i dag. Det er 11. som betyr at det er denne. 11. Ok, en liten sånn, maske. Intense Awakening Mask. Det var jo koselig, jeg har aldri hørt om noen her før. Det er sånn kaffe mask. Men nå så skal jeg fikse håret mitt og få jobba for i dag. Se på det her lyset da, dere! Woohoo! Nå har jeg fiksa meg og gjort, eller spilt inn de storyene jeg skal spille inn. Jeg har... Altså, sjekk det ringlighten her. Den er så bra. Så kan jeg stille på det. Se nå. Nå er det helt sånn blått. Jeg liker å ha den litt sånn, litt mot det mer kalde, men sånn 50-50-ish. Så når jeg spilte inn i hvert fall de Instagram-storiesene mine, så blir jo en heidundrende bra kvalitet på de. På grunn av det lyset, så jeg håper at kunden blir fornøyd. Planen i dag er egentlig det at jeg føler meg jo ikke helt tipptopp form egentlig. Jeg er veldig daff, veldig sliten. Jeg tenker jeg skal kjøpe med sushi hjem til mamma i kveld. Bare slappe av der. Jeg tar det helt med ro. Jeg har litt lyst til å ta med outfit-bilder i dag, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få til det. Det er så jævlig mørkt ute, liksom. Så da må jeg liksom kanskje sette opp kamera, liksom. Med den ringlighten, jeg vet ikke. Det får vi ta senere. Nå må jeg i hvert fall redigere de storyene på min mobiltelefon. Og så tenker jeg også at jeg må rydde litt, for det ser ikke så veldig bra ut her. Det er hvertfall det som skjer, og jeg føler meg mye bedre nå enn det jeg gjorde når jeg våkna. Jeg fortsatt veldig vondt i øynene da, fordi jeg gråt så mye, men ja, det er flaut. Jeg synes det er flaut, men, og liksom gråte og vise det, men it's human, so worth showing. Så yes, da tenker jeg bare snakke når jeg har gjort litt saker og greier, altså. Det jeg skal spille inn i dag, og jeg har sendt inn det jeg skal sende inn, tror jeg. Men, her er genseren! Se så fin den er! Herregud! Jeg elsker den skikkelig, og den passer sjukt bra med de her buksene fra Junkyard. Sweet Big Skate fra Sweet Skateboard, tror jeg. Jeg elsker den. Jeg er så dab nå. Jeg er så sliten. Og jeg bare kjenner at jeg har ikke mulighet til å gjøre så mye mer i dag, og sånn jobb og sånn. Så jeg har helt glemt at jeg satt og grein i sted, det hadde jeg jo glemt allerede, så... Yes, men nå har jeg prøvd på litt kjoler og sånt, som jeg tenkte å bruke på julaften og nyttårsaften og sånt. Det er liksom i år jeg har de fineste penklærne, men i år så skjer det ingenting på grunn av corona. Jeg har veldig lyst til å ha på meg det her i dag, men jeg er så redd for at hvis mamma og jeg skal spise sushi, at jeg søler på den her. Altså, jeg risikerer ingenting med den her, altså. This is my sweet baby. I paid freaking 1500 norske kroner for it. Ja, det er ikke kødd. Det skulle faen ikke vært lov. Og jeg tenker jo egentlig nå, at vi kan jo forfølgelig bare gå. Ja. Nå er det gulltuben med splay over nett, som er en sånn prisutdeling for... Hva faen var det? Helvete. Det spøker her. Ja, men jeg rekker ikke å være med. Jeg vant en pris. Jeg vant årets produkt, som var Icon Beauty, så yay! Det var veldig koselig. Men nå skal jeg i hvert fall til Re. Jeg skal innom sushi. Panda Sushi Tønsberg. Den har den beste sushien i Tønsberg. Altså, ikke fråga meg noe annet. Det er den beste sushien. Så, jeg føler meg litt slem som å forlate nå, men jeg må rekke det. Vi får bare se. Jeg gleder meg i hvert fall til å spise sushi. Nå er jeg ute i
stua her. Jeg driver også øver på piano da. Altså, fytti liksom for det rommet her. Men jeg prøver å lære meg den prelude. Er det det som man uttaler det? In C major på piano. Så jeg har lært første og andre del nå. Vet ikke hvor mange deler det er. Vil helst ikke vite det, men... Og så har jeg tegnet på tangentene, eller jeg har ikke tegnet på det, det er teip. Men jeg var liten når jeg spilte piano her. Aldri gått på piano, det er bare noe jeg driver med. Men dere kan få lov til å høre hvis dere vil. Ok, dere kan høre det jeg har lært hittil. Altså, jeg bestemte meg for å lære den her for 3-4 dager siden, liksom. Og jeg lærte første delen med en gang jeg sa det. Det pianoet her, jeg vet ikke når det siste har stemt. Jeg tror det var lenge før jeg ble født, så... Det er veldig ustemt. Det er jeg veldig klar over. Hallo, og god 12. desember. Nå er vi faktisk halvveis i frem til jul. Åh, jeg har nettopp vært på butikken, kjøpt en rinsikke, druejus. Skal lage frokost, men først så må vi åpne dagens luke. Det er jo ikke noe hemmelighet. Jeg våkner sånn klokka 8. Den klokka der går feil. Klokka er egentlig 10:45. 12. Oi, svær. Fant med en gang. Se, jeg har pysj. Å, herregud, jeg har pysj. Så deilig, ass. 12. Å, digg. Se, er det sånn face mist, vitamin C? Å, digg, jeg skal ta på. Så digg, jeg har jo den her peelingen. Den face gel peeleren. Jeg har i dusjen, den har jeg i den serien her. Elsker vitamin C, det er faktisk noe av det beste for huden. Og jeg gleder meg til rinnstykker! Rinnstykker og stekt egg. Så har jeg en annen ting her da. Jeg fikk en pakke i posten i dag. Som er fra H&M, som jeg har bestilt selv. Det er en pysj. Det er en satengpysj. Det er en vanlig sånn her skjorte i sateng. Og så er det med pysjbuksene bare akkurat samme. Så det her setet tok jeg ekstra små, og det er fra H&M. Jeg vet ikke, jeg har ikke så mange ordentlige pysjer. Jeg har hatt én pysj, som er fra H&M. Som er sånn hvit og blå, som dere har sett jeg har brukt. Og den har jeg hatt siden 2000 Never, så det var på tide altså. Og det er jo ikke noen bild... Nei, det er ikke så dyrt heller med pysj fra H&M. Så det har skjedd noe sykt hyggelig. Jeg har sminket meg bittelitt. En sånn natural look. Så jeg kledde meg. Altså, fy faen, jeg elsker jo Nike mer enn Adidas. Men jeg synes, helt ærlig, at akkurat de her genserne som ser sånn her ut, i forskjellige farger, fra Adidas er så jævlig fete. Altså, vintage, du får ikke kjøpt de her nye. Men jeg vil bare snakke om det, fordi at fitten... På vintage-genserne. Vintage-genserne. Det er jo det beste med vintage. I første gang, fordi fitten på dem er så fine. Liksom, se på den fitten her. Den sitter så perfekt. Jeg har blitt bedt på juleverksted i kveld med tvillingvennene mine. Jesper, Kasper Jesper. Og kjæresten til Kasper. Det er sånn rundt klokka 8. Nå er klokka 5. Så jeg skal hjem til Rea og spise middag. Spise middag der først. Og så får jeg tatt med meg litt sånn juleting fra mamma sitt kontor. Sikkert. Hun har jo så masse sånn julepapir og sånne ting som hun ikke bruker. Så jeg tenkte jeg kunne ta med meg det da. Så skal vi lage sånn julekort med glitter og sånn. Og det blir sykt koselig. For det første så har jeg ikke møtt de på kjempelenge, for de studerer i Bergen. For det andre så er det så sykt koselig å være med de igjen, og bare gjøre noe sosialt, liksom. Så det gjorde dagen min. Bra! Perfekt lørdag! Juleverksted på kveld. Lagmest, men nå skal jeg bare ta tørr sjampo i håret, og så kjører jeg til Rema en gang, egentlig, tenker jeg. Heng med! Since I'm